Hei alle sammen. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte fjærer på Renault Clio 2 på egen hånd. Fjern bak hjulene. Bruk en hydraulisk transmisjonjekk. Støtt nedre kontrollarm med en jekk. Bruk en pipenøkkel nummer 18. Skru fast det nedre festet på støtdemperen. Bruk en brekkjern. Fjern fjærene med deres salstykker. Installer spiralfjæren og dens seter. Bruk en hydraulisk transmisjonjekk. Støtt nedre kontrollarm med en jekk. Bruk en pipenøkkel nummer 18. Stram det nedre festet på støtdemperen. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.